Jeg leser i boka til Jack Dempsey om sovelhøk. Hvilket slag er det, og hvordan slår det? La oss gå inn i ringen og ta en titt på det. Velkommen tilbake. Hvis dere ikke allerede abonnerer, så får dere gjøre det. Lik videoen, kommenter, del den videre. I dag har jeg med meg Moa, og vi skal vise dere sovelhøk. Sovelhøk er på en måte en blanding mellom en hook og en uppercut. Og du slår på en måte fra 45 grader på samme måte som du ville brukt en spade. Du kan slå sovelhøk med begge hender. Og slaget går på en måte sånn, denne vinkelen. Og i Jack Dempseys bok så sier han at det er et veldig rent slag. Og med det mener han at det er vanskelig å se slaget komme. Og hvis du bruker det som det første slaget i et angrep, så kan du gjøre det med, slå det med albuen inn mot kroppen din. Og da er det veldig vanskelig å se slaget. Og hvis jeg slår en vanlig hook på Moa, så er det lett for han å bare dukke under og rulle. Så når hooket kommer der. Men hvis jeg står en sovelhook, så vil han på en måte bare dukke rett inn i slaget. Og jeg tenkte at jeg skulle vise tre eksempler du kan slå sovelhook på. Det ene er som første slag, både til kropp og til hodet. Da kan du slå slaget mellom garnet hans. Du kan bare holde albuen inn til kroppen, så slår du mellom armen hans. Så hvis jeg står til kroppen, så bare roterer jeg sånn, albuen inn til kroppen, veldig old school. Jeg kan gjøre det til hodet, blir veldig liten bevegelse, og dermed veldig lite synlig. Så vi tar kroppen igjen. Du kan også slå det som siste slag etter en serie. Så hvis jeg for eksempel slår, når det mest vanligste er å slå 1, 2, 3, men hvis jeg lar det tredje slaget bare være en sovelhook, skal jeg gjøre 1, 2, bam. Mellom garden der også, hvis det passer. Og til kroppen. Du kan også gjøre det etter en unnvikelse eller en defensiv manøver. Så hvis Moa står rett høyre på meg, så kan jeg bare slippe, gjerne steppe inn. Som jeg sa i den andre videoen med å gå til kroppen og sånne ting, og generelt noe sånn høyt. Du må steppe langt nok inn, ikke stå på utsida. Så sånn som høyre, men slipp litt inn, men så sover du ikke i kroppen. Du kan også sove du til hodet også. Så hvis han har armen ute, så går han bare opp der. Det var tre forskjellige måter å slå en sovelhook på. Nå skal dere få se noen eksempler hvor jeg slår sovelhook og Jack Dempsey slår sovelhook. Sharkey complains to the referee and down he goes with the left hook to the head. En, to, og så en venstre hook. Der satt den. Og det var rett på hakspissen. Det var alt for i dag.
Takk for at dere så på. Sørg for at dere ser de andre instruksjonsvideoene mine. Jeg kommer med en ny video ukentlig, så bare følg med. Og tusen takk for hjelp i dag, mora. Bra. Jeg vil ha god holdning hele tiden. Jeg vil ikke stå liksom sånn... Når jeg skulle stå i Vegas og skrive opp på sånne papir for å bli med på et sånt treningssenter. Hvem står sånn? Ja, men det er god holdning. Det er folk bak deg, så står du sånn... Skal jeg stå sånn? Så virker jeg litt i grabber her. Ja, men du, alternativ. Ja, men kan du bøye liksom? Jeg kan stå i boksen sin, ikke sant? Hvorfor står du sånn? Godt at folk er forskjellige. Veldig godt at folk er forskjellige.